Jeg leser spørsmålet mitt. Folk som blir utsatt for voldtekt skal bli tatt på alvor, både i helsevesenet og rettsvesenet. Dessverre det alt for mange saker som blir henlagt i dag. Hva mener statsråden de viktigste grepene en kunne ha tatt for å sikre at betydelig færre voldtektssaker blir henlagt? Som representanten Klinge sier, så skal voldtektsofre og ofre tas alvorlig, både i helsevesen og rettsvesenet. Regjeringen prioriterer tiltak som kan forebygge og bekjempe voldtekt høyt, og det tas viktige grep for å sikre god kvalitet i etterforskningen av denne type saker. For det første så det avgjørende at det satt av tilstrekkelig med ressurser til å følge opp voldtektssaker og sikre bevis hurtig. Siden denne regjeringen tiltrådte, har sektoren blitt styrket med rundt 3 milliarder kroner, og den tilført over 1000 nye politistillinger. For det andre det viktig å gjøre politiske føringer for å sørge for at voldtekt og andre seksuallovbrudd prioriteres i politiets arbeid. I tildelingsbrevet til Politidirektoratet så ligger det klare føringer om god kvalitet og effektiv saksbehandling av seksuallovbrudd. Ved siden av at flere saker skal anmeldes slik at mørketallene reduseres, skal oppklaringen av saker om seksuallovbrudd ligge høyere for 2016 enn gjennomsnittet for de siste 3 år. Likeledes skal oppklaringen av vold og seksuelle overgrep mot barn være høyere enn gjennomsnittet de siste 3 år. For det tredje det viktig å sørge for at erfaringer og metoder som har vist seg vellykket utveksles til andre politidistrikter. Riksadvokaten gjennomfører en særskilt landsdekkende undersøkelse av etterforskningskvaliteten i voldtektssaker. Resultatene skal gi grunnlag for erfaringsutveksling mellom politidistriktene. I tillegg skal statsadvokatene ved tilsyn i politidistriktene rette særlig oppmerksomhet mot bruken av etterforskningsplaner i voldtektssaker. På oppdrag fra departementet ble det gjennomført 2 omfattende evalueringer. Den ene om voldtektsgruppen i Kripos, den andre om politiets arbeid med seksuelle overgrep. Sistnevnte anbefaler 16 tiltak for å heve kvaliteten på politiets arbeid med seksuallovbrudd. Mange av de utfordringene som evalueringene peker på allerede fulgt opp med tiltak. Andre vil bli ivaretatt gjennom nærpolitireformen, der det et mål at kvaliteten på politiets arbeid skal forbedres og at fagmiljøene skal styrkes. Departementet har i brev til Politidirektoratet av 9. mai 2016 bedt om status for oppfølgingen av tiltakene med svarfrist 1. juni 2016, og departementet vil vurdere videre oppfølging etter dette og i etterkant av Riksadvokatens undersøkelse. Det under arbeid en egen handlingsplan for et løft av etterforskningsfeltet med oppmerksomhet blant annet på nasjonale standarder for god fagledelse, arbeidsformer, metodebruk og kontrollprosedyrer i etterforskningen. Til slutt vil jeg nevne at offeromsorgen skal styrkes. Voldtekt har store menneskelige og samfunnsmessige kostnader. Derfor vi også i gang med å reformere hele offeromsorgen. Og i dette arbeidet står det helt sentralt at offeret ikke skal stå alene ved anmeldelse, men bli møtt og ivaretatt på en god måte både av politi og offentlig hjelpeapparat. Til slutt kan jeg også nevne at Statens barnehus, som etablert for å bedre ivaretagelsen og styrke rettssikkerheten til barn under 16 år, har blitt kraftig styrket i inneværende års budsjett. Takk, takker statsråden for svaret. Høy henleggelsesprosent av seksuallovbrudd et stort problem. Og det ille når NRK for jul i 2015 kunne melde at 80% av overgrepssakene mot unger blir henlagt. Leder av Politijuristene, Sverre Bromande, sa på høringa til Justiskomiteen om barnehus at den nye praksisen hvor påtalejuristene leder avhøra faglig godt fundert, men at det ikke tatt høgde for ressurstapet. Han varsla om at ingen saker var ferdig etterforsket eller sendt statsadvokatene siden endringer om tilrettelagte avhør ble innført i starten av oktober 2015. Han varsla da øka restanser og lengre saksbehandlingstid på dette området om det ikke var tatt grep. Har regjeringen tatt dette varslet på alvor og gjort grep for å unngå at det skal bli slik politijuristene advart mot? Det detaljerte spørsmålet jeg ikke i stand til å svare på stående fot, men hvis representanten Klinge ønsker et godt svar på det, så må man komme tilbake til det til justisministeren, enten her eller selvfølgelig da også skriftlig. For øvrig viser jeg til svarene mine i første svar. Til neste spørsmål da. Det har jo jamt kommet signal om at andre saker i politiet har hatt langt høyere status enn det å arbeide med voldtekt, og at voldtektssaker ikke blir prioritert høyt nok internt i politiet. Andre saker har høyere status, slik som organisert kriminalitet og narkotikakriminalitet. Hvordan vil regjeringen sikre at den økningen i tallet på dem som etterforsker og fører saker for retten
som statsråden har vist til i tidligere svar, faktisk også fører til at flere arbeider med lovbrudd som voldtekt og seksuelle overgrep? Statsråd Isaksen. For det første så mener jeg det er viktig med offentlig oppmerksomhet rundt dette. Og det er også viktig for å sikre at flest mulig som blir ofre for grove seksualforbrytelser, i hvert fall de som er i en alder hvor de er i stand til det, vet hva de skal gjøre. For det andre så er det viktig, som jeg har sagt også, at det kommer klare politiske signaler. Og da er det ikke slik at de politiske signalene, de går jo da på prioritering og prosess. Og jeg nevnte jo blant annet i mitt svar arbeidet med å utarbeide både standarder for god fagledelse, arbeidsformer, metodebruk og kontrollprosedyrer i etterforskningen. Ved siden av da økt tilsig av ressurser til politiet, så kan det være viktig bidrag for å få etterforskningsprosenten opp, for å henlegge færre saker.